Good. Okay, vänta. No! Nej! Jag kommer gå. Vänta! Där! No! Såna! Och så... Ruff! Okej. Vänta, vänta, vänta. Jag måste stå. Sån. Okej. Åh! Vad du träffade kampen? Nej! Okej, vänta. Åh nej, ska du slänga mig? Åh, jag må upp på toppen! Ticket. Oj, jag stjärna! Okej, vänta. Nej, jag okej. Okay. Ah. Jag började... Som att skulle löpa. Nej! Jag tänkte att jag hoppade så långt. Fortsätt där! Han är lite trög. Så, nu ser jag mig. Nej, fan! Oh. Oh no. Eat your carrots! Okay, wait. Oi, oh my, now can I just choose which one? It goes really fast. Really? How does it go? Den är en! Nej! Hur styr du då? Nej! Hur styrte du så mycket bättre? Vad fan? Ok, da var jeg gikk bedre, da. Første klasse, du klarer dette bedre enn vårt. Ah, tack då. Har du Nicky? Jag är ju här. Jag började ju gå. Jag menar.
Kom igjen. Den veien. Kom igjen. Ok. Forsiktig. Easy! Åh! Åh, jeg kjenner nervene mine. In my face! Whee! For å få penger? Ja. Pengene er der borte. Jeg vet ikke, oi, shit. Penger! Hvordan stopper vi det da? Jeg vet ikke. Hvordan stopper man? Sånn stopper man. Det er vingleveier. Skal vi opp på dem? Kanskje jeg skulle kommet oppå? Du bare går! Det er jo ikke lett å styre meg inn herifra, da. Det er jo hele tiden sånn. Ok, vent. Hæ? Bra. Ok. Jeg går. Faen. Jeg kommer, vent! What? Du er her. Du er her. Kan du hjelpe meg, da? Hører du noe ting? Ja. Ok. Vi må bare ha litt til venstre. Vi tjekker denne greien. Herregud. Gunnen, ikke bare stoppa der da. Sånn. Få den opp! Nei! Hehehe. Skal jeg se på denne tida da, siden jeg bytte her til lus. Ok, forsiktig. Mot deg. Gå da! Gikk ikke så! Det holdt for mye! Tilbake. Det må ikke så mye. Nei. Bare litt. Sånn. Kom igjen, få den opp. Litt opp. Yes! Så må vi gå av denne her. Vent på meg, Jorn. Nei! Nei! Jeg skulle holde den! Jeg døde jeg også, så det kom bra. It's okay. Nja. High five. What? Hvor fikk jeg tønne fra? Take your faith from me. What? Ja, det er ikke... Nei.
Du snurrer meg også. Åja. Ok. Vent da. Andre venn! Nei, bare fortsett du. Bare gå sakte. Nesten. Gå! Over. La meg gå over. Nei, nå er det din tur. Jeg kommer til å drepe deg. Jeg vet. Jeg tror den skal mot høyre. Andre veien. Er det ikke den veien? Jeg tror det er den. Det går fint. Oh, vent, jeg gikk for fort! Gå tilbake! Gå over! Jeg tatt det døde! Det var der! Oi. Sakte. Prøver. Ok, stopp. Vent, jeg må da... Gå! Jeg kommer! Blå. Penger. Nei. Den har vi gjort før. Ja, men det er i midten nå. Shit. Egentlig, jeg går rundt igjen i midten. Jeg burde egentlig gå i midten, ja. Jeg kan gå i midten, ja. Ok. I can go in the middle. Oop! Trykket jeg to ganger eller noe da? Ja. Jeg synes jeg bare trykket en gang igjen. Hvor er det etter deg? Are you here? Hvor er det fint? Final challenge! Sleng inn opp for penger. Oi, sånn. Oh my god, ass. Det er harden. Jeg tar vel alle pengene. Jeg gikk for meg. Gjør det. Nei! Hva får du smekken opp? Ja, men det er det. Vent da. Wow. Det. Følg meg! What? Ok! Jeg må...
Åja. Faen! Du slangen selv. Nei! Ok. Ikke faen. Du går jo samme veien. Hva var det? Åh, åh! Nei! Nei, faen! Save! Åh, snap! Åh! Ok, vent. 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 Der har vi en lift der. Ja. Wow. Ok, vent. Vent. Hold den der. Vent. Vent. Han er der. Ja, jeg vet ikke hvor det er. Åh. Oh my god. Åh, jeg er ute. Åh! Jeg vet ikke om du kommer over her. Ja da. Nå er det sånne. Oi, oi, oi. Det er ekstra sånne. Og vi skal ikke komme til B en gang. Oh my god. Ok, skal vi prøve dem? Åh, oh, shit. Oi, det ble kul. Sila han akkurat. Hadde vi navn? Ja, klarer vi det? Din feil. Gå! Jeg tråkket på deg, hva faen? Det er helst det! Jeg vet ikke. Da er jeg videre. Oi. Åh, okay, ned her da. Åh, snap. Hæ? Ok, jeg skal gå på siden. Du må komme ned da. Åh, shit! Det så jo ikke jeg. Nei! Ok, så jeg må starte på denne siden som jeg går rundt. Du kan starte på denne siden, kan du ikke det? Nei, men da krasjer jeg deg. Nei, stjerne! Jeg skulle tilbake igjen. Jeg bomma. Ok.
Jeg er død. Hei, hei. Hei, hei. Oh, du bestod. Glemte å løfte beinene. Det var en herre shit. What? Hva var det? Ikke god. What? Ah, det tar ikke bra. Jeg går opp. Fortsett, det var nei. Det var din tur. Det var min tur, ja, men du, det var jo før du. Oh, nei. Jeg var for opptatt med du. Faen! Møkk! Jeg vet ikke. Du kommer til å drepe oss. Alle er rød. Hva faen skal jeg opp? Fort! Ah! Nei! Jeg tror ikke vi kommer til å få til det. Jo da. Vente på en rød. Ok, jeg tror... Hva var det? Men kom
deg opp til... Shit. Nei! Jeg prøvde bare, jeg var redd. Hvor er jeg? Du henger og slenger nærne. Oh shit, shit, shit! Oh! No, my god! No! What? Åh, forsiktig da! Forsiktig! Vi skal ned igjen! Jeg er nede, jeg er nede! Slapp av! Ok, vent! Jeg må over først! Nei! Nei! Vi hadde bare ett steg til! Ja, det er langt bak. Er det mulig? Ikke dø da. Bra, hva? Vent, jeg vil ikke gjøre det. Åh, jeg skal gå til skritter! Gå meg ikke til skritt! Åh nei, jeg hadde gammel. Da er vi flinke til det, gutt, jeg kommer igjen! Hvorfor her, Riven? Nei, faen! Jeg kan. Hvorfor går du der oppe og går der nede i stedet? Ja vel, det er ikke noe forskjell, man. Det var forskjell! Men da, jeg skal jo for langt den veien. Hva du gjør? Nei, det er ikke meg, faen! Jeg så på deg! Kjempere takk! Vent! Jeg må jo... Jeg satt på deg! Jeg vet, du må gå litt langt bak, kanskje. Jeg skulle det! Det går fint. Det var bare beinet mitt, da! Jeg er her! What? Da må vi opp. Åh! Ok, vent. Jeg har ikke noe sted å tråkke.